Nå vil jeg vise deg et kjekt, enkelt produkt til å rotere tømmerstokker med, og eventuelt stein, når du holder på med gravemaskin og klype. Det gjør at du kan rotere det 360 grader uten å bruke en hydraulisk rotator. Og da fungerer det på den måten at du drar ut en låsing her, frier den, og så kan du dreie det rundt. Per 90 grader kan du låse den, eller du kan også ha den i den flytsonen, at du kan bruke den til å dunke borti og vri en stein på plass, for eksempel. Med dette produktet så er det et rimelig alternativ. Så hvis dere er interessert i dette produktet, så ta kontakt med meg.